Da ønsker jeg hjertelig velkommen til dette webinaret, som dreier seg altså om det å tenke struktur og organisering. Og den første vi annonserer her i dag Pål Sverre Riis. Han for tiden ressursleder i FIX. Han har tidligere vært direktør for videregående skoler i Oslo, og også vært rektor ved Ullern videregående skole. Og Pål, du har en lang, lang fartstid som skoleleder, og du skal få noen minutter innledningsvis nå for å si noe om hva du har gjort, og hvilke erfaringer du kan krystallisere for de som hører på, om det å lage gode strukturer og organisering for å få til skoleutvikling på skolen. Så da gir jeg ordet til deg. Takk skal du ha, Øystein. Ja, jeg heter altså Pål Riis og ressursleder ved FIX. Der jeg særlig jobber med temaene skoleutvikling og skoleledelse i partnerskap med skoler og skoleeiere. Og vi har et særlig blikk på hvordan ledelse og utvikling av skolens ulike profesjonsfellesskap kan bidra til økt faglig og sosial læring for elevene våre. Et profesjonelt læringsfellesskap gjerne knyttet til skoler der det legges til rette for ulike muligheter for interaksjon mellom lærerne, og samtidig fremmer en undersøkelsesorientert praksis. Og det kanskje særlig rammer og strukturer for nettopp disse interaksjonene jeg skal si noe om i dag, og som da andre skal utdype i senere innlegg. Som Øystein sa, jeg har vært rektor i over 16 år, det meste av tiden på Ullern videregående skole fra 2001 til 2014, også på Frogn videregående skole i Viken 2015 til 2016, og da helt fram til nyttårsskiftet nå 2021, så hadde jeg ansvar for de videregående skolene i Oslo. Så det noen erfaringer fra dette lederarbeidet jeg vil dele med dere, og tenker at jeg håper at det relevant og viktig i den reformtiden vi inne i. Og min erfaring som sagt fra videregående skole, men jeg har jo lært gjennom et langt lederliv at det å oversette til egen kontekst, det viktig. Og jeg hadde et mantra som rektor, og det at når det gjelder ideer og innspill og det andre har funnet på, så kan man stjele alt som ikke veggfast. Men husk å oversette det til egen kontekst, og tenke, gitt de rammer og forutsetninger vi har, hvordan kan jeg bruke dette? Så vi spør altså i invitasjonen til webinaret om skolen trenger en ny struktur nå ved innføring av LK20, om hva som gode strukturer for å realisere fagfornyelsen. Jeg tenker at strukturkvalitet og organisasjonsdesign et spørsmål skoleeiere, skoleledere og alle skolens ansatte bør ha på dagsordenen som en del av et kontinuerlig arbeid med kvalitetsvurdering og kvalitetsutvikling i og av skolen. Derfor tar jeg dere nå innledningsvis med på en reise bakover i tid. Skolereformer, samfunnsendring i høyt tempo, det ikke noe nytt. Det rammevilkår vi som ledere på ulike nivåer alltid bør ha et våkent blikk på. Ikke minst når det gjelder hvordan vi organiserer skolene, lager rammer og strukturer. I dette innlegget har jeg altså søkelys på rektor som skolens øverste leder, som sammen med sine medarbeidere vurderer om skolen godt organisert og har en strukturkvalitet tilpasset de oppgaver som skal løses og utfordringer som kommer. Det handler om å ha sterke organisatoriske rammer rundt opplæringen. Uten en gjennomtenkt og helhetlig organisering av skolen kan man vanskelig lykkes med oppdraget, både dannelse og utdannelse. Og det å ha gode arenaer og tid til å utvikle skolens ulike profesjonsfellesskap helt avgjørende. Ledelse handler jo mye om å skape en skolekultur med solid verdigrunnlag og identitet, tydelig retning og kultur for elevenes læring. Vi skal skape en kultur for kollektiv samhandling og samskaping. Dere har sikkert hørt ordtaket om at kultur spiser struktur til frokost. Men det menes vel at det lite hjelp å ha etablert ulike møtearenaer hvis måten vi sammen på disse arenaene hverken gagner ansatte eller bidrar til bedre læringsmiljøer og læring for elevene. Dessverre det også slik at nye strukturtiltak ofte dårlige svar på skolens utfordringer. Har vi et problem, så ser det ut at løsningen for ofte blir å opprette en eller annen ny rutine eller et nytt møte. Da et eksempel som ganske først, i en stor satsing jeg ledet, så var 80% av tiltakene gjennom arbeidet strukturtiltak. Så struktur viktig, men det handler altså om balanse. Gode strukturer og et godt organisasjonsdesign
er helt nødvendig for å skape rom for profesjonell utvikling og læring. Uten kollektiv arena og solide rammer rundt opplæringen, så lykkes vi ikke. Så kultur og struktur er to sider av samme sak, og jeg skal prøve å konkretisere dette nå. I 2001 så kom jeg som fersk rektor på en skole på kanten av stupet. Det var en skole som egentlig skulle legges ned. Det var en skole ingen elever ville gå på eller søkte til. Vi brettet opp ermene, innførte en rekke endringer, satte i gang bruk av lærersamarbeid, tverrfaglig lærerteam, pedagogisk bruk av IKT, parallelleggende utvikling, en rekke strukturelle tiltak. Og i 2003 stoppet vi opp etter 2-3 år og gjorde en ganske bred undersøkelse av hva hadde denne på en måte innsatsen gitt. Og resultatet var ganske nedslående. Det viste seg at det jeg trodde alle gjorde, det gjorde noen. Og noen brukte begrepet juletreskole. Altså en skole hvor vi sier at vi gjør ditt og datt, og er stolt av det, men det er noen som gjør det. Det er hverken bærekraftige strukturer eller en kultur som er en vi-kultur. Dette er noe vi gjør, og vi har strukturer. Og en god kollega kom bort til meg og sa at Pål, i 2001 var vi på kanten av stupet, sa han, og nå har vi tatt et langt steg fram. Og hva han la i det. Så her var det å starte et møysommelig arbeid, en involverende prosess. Vi skapte en tydelig retning, og det fanget vi med bokstavene reise. R stod for et sterkt fokus på resultater av ulik type. E stod for elevmedvirkning, I for IKT-pedagogisk bruk, S for samarbeid, og E for en kontinuerlig evaluering og kvalitetsvurdering av det vi holder på med. Og en slik tydelig retning krever jo et organisasjonsdesign som støtter denne reisen. Og fremst av alt måtte vi jobbe for å få mer tid til det som gjelder. Og hva er det? Jo, det vil si mer tid til å jobbe med kjernevirksomheten. For en leder, pedagogisk ledelse. For en lærer, mer tid til samarbeid, samhandling, samskaping og den kollektive. Og vi hadde et sterkt fokus på å utvikle medarbeiderne og lederne, og ha en ledelse av både ledernes læring og lærernes læring tett på praksis. Noe jeg oppdaget veldig fort, som jeg tror gjelder veldig mange skoler i dag også, det er det at lederne har ofte uklare roller. Og det gjelder også ned i ulike funksjoner, sånn som kontaktlærerroller og så videre og så videre. Så det handler om mange ledere som har 360 graders ledelsesansvar. Det er en herlig mix av administrativt arbeid, driftsarbeid, vikarinnkalling, timeplan og annen logistikk. Og så litt tid til pedagogisk ledelse. Og det administrative apparatet får manglende kompetanse, fordi at det er veldig mange som roter i den samme grøten. Så et viktig tiltak som jeg tenker vil være nyttig for mange skoler å ta med seg, det er å tenke og spesialisere. Og en modell som jeg har brukt mye i min virksomhet, det er å skille mellom tre typer av skal vi si, virksomheter på en skole. Det ene kan vi kalle for den pedagogiske kjernevirksomheten. Undervisning, fagutvikling, faglig samarbeid og så videre. Og tenke at det er det som er på en måte kjernevirksomheten, og vi må organisere oss godt rundt det. Det vi utviklet var en modell med et eget pedagogisk lederteam, som hadde et særlig ansvar for å organisere og følge opp lærersamarbeid og sørge for en høy kvalitet sammen med læreren om det. Et faglag og storteam, altså en organisering av lærersamarbeidet, hvor vi også fikk til en arbeidstidsavtale med mye tid til samarbeid. Så en god struktur på samarbeidet, mange møtearenaer og tid sammen til å utvikle skolen. Det neste er det vi kan kalle for pedagogiske støtteoppgaver. Altså det handler om alt det som i en videregående skole, der hvor jeg har hatt mitt virke, eksamen, heldagsprøve, vitnemål, timeplan, fag- og timefordelinger, en rekke undersøkelser. Det er også spesialoppgaver som i mitt tilfelle en studieleder ble satt til å lede.
og at lederne, avdelingsleder, hadde et mindre ansvar knyttet til dette, men deltok selvfølgelig i arbeidet, men ansvar ble lagt til en pedagogisk støtteavdeling. Så har vi da det vi kan kalle for administrative støtteoppgaver, økonomi, rapportering, personalforvaltning osv. Og disse tre virksomhetene griper inn i hverandre, men det er viktig at det spesialiseres. Å ha 360 graders ansvarsområde er utrolig krevende, og vi trenger altså mer tid og mer spesialisering inn i de ulike feltene, med et særlig fokus på kjernevirksomheten. Så må man ha en møtestruktur som bygger opp under dette, der lederteamet er et team på de sakene der de er ensidig avhengig av hverandre, og at andre saker må løses på mer praktiske måter. Et eksempel på det er sånn som vikarinnkalling, som jo jeg ser veldig mange ledere bruker mye tid på. Det finnes veldig mange gode måter å gjøre det på, som andre enn ledere kan ta seg av, som gir den samme høye kvaliteten. Og de har lærerteam som også har en tydelig innramming, både en tydelig struktur og en tydelig beskrivelse av de ulike møtene, og hva det er til for, og hva man bruker tid på. Så jeg tenker også det å ha rollebeskrivelser, det var viktig. Det betyr at man rammer inn de ulike rollene. Hva er kjernen i en lederrolle? Hva er kjernen i kontaktlærerrollen? Hva er kjernen for en rådgiver? Min erfaring er at når vi går dypere inn og ser på arbeidet med saker, så er det veldig mange som jobber med de samme sakene. Og det kan både føre til rolleforvirring og til tap av tid. Så rollebeskrivelse er rett og slett å fange inn kjernen i en rolle, og det er en dynamisk beskrivelse. Så det å synliggjøre ikke bare hvilken tid man skal bruke på samarbeid, men hvilke strukturer og arenaer man har, det mener jeg er veldig viktig å få inn i den lokale arbeidstidsavtalen. Så det er veldig tydelig hva vi skal bruke tid på, hvilke arenaer vi har, hva er formålet med de ulike arenaene og kjernen i det. Og så vil jeg si at i perioden fra da 2003 og fram til 2014 så videreutviklet vi og endret organisasjonsdesign. Og det handler om å være våken akkurat som nå for de indre og ytre behovene. Og ta på en måte på alvor at organisasjonen, det er et viktig virkemiddel til å nå stadig nye mål. Sånn avslutningsvis, hvordan gikk dette? Jo, sånn sett i ettertid så gikk det ganske godt, både for elevene, for ansatte. Vi ble en såkalt nasjonal demonstrasjonsskole i 2008. Vi vant HR Norges kompetansepris i kamp med Norges største bedrifter på måten vi drev kompetanseutvikling på. Og skolen er nå en del av Oslo Cancer Cluster innovasjonspark, altså fullt integrert i en skoleinnovasjon. Og jeg tror grunnlaget ble lagt i en god organisering og en god struktur som rammet inn på en måte det profesjonelle læringsfellesskapet. Så summa summarum, mitt råd er derfor, kom opp på glasstaket, ta time-out fra en hektisk skolehverdag, reflekter over om dagens organisering og rammer og strukturer støtter dere til det dere vil få til sammen. Lykke til! Tusen takk, Pål, og veldig gøy å høre historien din. Jeg har notert en del punkter allerede, og jeg skal bare kort gjengi de før jeg ber om at Katrine Sandsmark forteller sin historie fra Ski ungdomsskole. Men jeg noterte meg at det er utrolig viktig å vite hva som er kjernevirksomhet i hver rolle på skolen, og så hadde du tre viktige punkter. Vi må ha pedagogisk kjernevirksomhet, som jo kanskje er det aller viktigste. Så har vi pedagogiske støtteoppgaver, og så har vi administrative støtteoppgaver. Og disse tre kan være viktig å skille litt mellom, og det er en del av din historie fra altså helt tilbake til 2003 og fram til 2014. Vi skal bevege oss til nåtid, vi skal bevege oss til dagens skole, og vi skal ut til Ski. Vi skal til Ski ungdomsskole og Katrine Sandsmark, som er rektor der, og hun skal si noe om hvordan hun jobber i dag med å møte fagfornyelsen og ikke minst strukturere hvordan det skal være mellom lærerne og lederne på hennes skole. Så da gir jeg ordet til deg. Vær så god. Øystein, og takk for at jeg får lov til å fortelle vår historie her i dag. Det er kjempegøy å bli spurt om å få delta med FIX. Det synes jeg er veldig morsomt.
Ja, jeg da rektor på Ski ungdomsskole, og vi i løpet av de siste 3-4 årene så har vi gjort noen grep knyttet til organisering av timeplanen vår, og organisering av samarbeidstid for lærerne. Skal vi se. Vi er en stor skole. Vi har 620 elever, 75 ansatte. Men vi er en såkalt tradisjonell skole da, med 24 klasser, en kontaktlærer. Vi har ikke mange møterom, vi har ikke veldig mange muligheter til å være fleksible på å holde foredrag eller liksom bruke lokalitetene på noen god måte. Sånn at når vi satt oss ned da i 2018-2019 og så hva fagfornyelsen forventet og skulle kreve oss da, og hvordan vi tenker at profesjonsfellesskapet vårt må heve seg på i forståelse av LK20, hvordan vi skal forstå tverrfaglighet, hvordan vi skal forstå vurdering, så tenkte vi at vi har ikke gode nok arenaer for lærerne i løpet av dagen til å kunne møtes og ha ro til å forstå hverandres fag og utviklingsmulighetene da, som skulle ligge der. Så vi tok oss et dypdykk i det vi hadde av planer, og så tenkte vi at vi må på et eller annet vis forberede oss da, til LK20. Vi så at vi hadde alt for lite arenaer som lærerne hadde tid nok til å sitte sammen, fordi lærerne var på forskjellige trinn. De hadde undervisning kanskje på 8. trinn og 10. trinn, selv om de var kontaktlærere og de fokuserte timene sine i en spesifikk klasse, så var det ikke mulig for dem å finnes noe særlig møtetid, bortsett fra fellestid som vi hadde da etter skolen fra 2 til 4. Vi så jo at for å få til det, så måtte vi omstrukturere de planene som lå da det skoleåret 2018-2019, hvor det var en mer sånn tilfeldig plassering av lærerne på de forskjellige trinnene. Vi hadde ikke tatt i bruk liksom det verktøyet som timeplanen kan være, og jeg var litt, bare litt sånn sudoku-legging. Vi skulle få timeplanen til å gå opp, vi hadde mye spesped, den hadde kompetanse der, vi brukte læreren der i stedet for å tenke liksom, hva ender vi opp med nå for lærerne for å få rom til å samarbeide. Og jeg som skoleleder, eller skoleledelsen på skolen, hadde jo store forventninger til dette profesjonsfellesskapet. Vi skal møte LK20 på en god måte, vi skal klare å utvikle oss og legge til rette. Men jeg hadde ikke satt av tida til det. Sånn at når vi hadde da 2 timer fellestid på onsdager, så for seg at alt utviklingsarbeid skal foregå da, det er jo utopisk å få til. Og med så store endringer som jeg opplever at praksisen må endre seg da, knyttet til fagfornyelsen, så måtte vi gjøre noe. Og det ville jo også påvirke ansettelsene våre, fordi når vi organiserte oss da på nytt, som jeg skal vise dere hvordan det ser ut, så vi at det var jo ikke all fagkompetansen som gikk opp i planen vår. Så vi har brukt arbeidstidsavtaler og timeplaner nå for å på en måte gå ordentlig inn i og se hva er det vi trenger av kompetanse. Hvor mange mattelærere trenger vi? Engelsklærere, norsklærere? Hvilken kombinasjon må de ha i fagene sine for at dette skal gå opp med de nye struktureringene som vi ønsket oss? Og da er det sånn at vi har jo, da, som jeg viste dere tidligere, over 600 elever. Og det utgjør 24 klasser hos oss, og de er organisert i lag. Sånn at 10 AB er da ett lag på Ski ungdomsskole. Hvert lag har da 3 lagslærere, og de dekker fagene norsk samfunnsfag, matematikk, naturfag, engelsk og KRLE. Og det betyr at når vi ansetter lærere nå, så må de ha fagkombinasjoner for at dette skal gå opp. Så da hvis du er lagslærer i 10 AB, så har du norsk i 2 klasser, og du har samfunnsfag i 2 klasser. Du har matte i 2, naturfag i 2, engelsk i 2 og KRLE i 2. Som du ser på nederste punktet der, så har vi da lagt opp til at klassene har 2 økter i uka med såkalt tredeling. Det betyr at vi lag 10 AB slås sammen og deles opp i 3 igjen. Det er jo ikke i seg selv så veldig spesielt, at mange gjør det, og mange baseskoler gjør det, vi gjør det også i kunst og håndverk. Men det som er viktig med det, er at vi har gjort det gjennomført på hele skolen, som gjør at lærerne får da, som mattelærer, hvis det er 5 timer matte i uka i en klasse, så har du 2 klasser, det blir 10 timer.
Og da med tredeling så får du to ekstra, så det blir 12. Og det gjør jo at du får mer tid til egne elever. Det gjør det også enklere på organiseringen vår, det vil si at på hvert trinn da, så har vi 4 norsklærere, vi har 4 mattelærere, vi har 4 engelsklærere, og vi har 12 til sammen på skolen. Det er veldig enkelt, veldig oversiktlig, og lagslærerne, de 3, de blir veldig tett på hverandre, men det er også faglærerne, som da er de 4. Så er det liksom med praktiske fag, det er klart vi har ikke like mange lærere i praktiske fag, så de kan ikke delta så tett i alle lagene. Praktiske fag, nå er, fordi jeg er en stor skole, så er jeg heldig, så jeg har 3 kroppsøvingslærere, 100%, jeg har 3 mat- og helselærere, vi har 3 kunst- og håndverklærere, så de tilhører hvert sitt trinn. Og vi er i gang nå med et nytt tverrfaglig prosjekt i uke 40-60-48, og da er de fordelt på hvert sitt trinn ute når vi har trinnmøter, så de deltar der og går tilbake til sitt lagsgruppe da, for videre samarbeid. Sånn er det fordelt samarbeidstiden da, per uke på Ski ungdomsskole. Vi har fellestid på onsdager, det er 2 timer. Der er det ledelsen som har ansvaret for det. Det er typ overordnet arbeid. Det kan være overordnet del, det kan være vurdering, det kan være 9 av 3. Alt som vi jobber med for å både trekke hele laget sammen og trekke i samme retning. At hele skolen møtes alltid felles på onsdager. På torsdager så er det 1 time trinn. Det er da, som jeg sa i sted, de praktiske fagene fordeler seg på trinn, så de alltid er til stede. Det er 1 time per uke, og da er det trinnkoordinatorene som leder trinnmøtene. Vi er 3 i ledelsen på Ski ungdomsskole. Jeg er alltid trinnansvarlig for 10. trinn, og så de 2 inspektørene fordeler da 8. og 9. trinn mellom seg, og vi er alltid med trinnmøtene på Ski ungdomsskole. Jeg tenker at det er viktig at vi deltar på trinnmøtene for å være tett på og tett i det som foregår, og hvordan samarbeidet da på en måte går fra fellestid og ut på trinn. Alle trinnkoordinatorene, det er 3 trinnkoordinatorer da, og ledergruppa sitter i plangruppe 1 gang i uka og legger de, liksom, de langsiktige tankene sammen. Så er det også da 1 time på torsdager, det er fagsamarbeid. Da er det de 4 faglærerne som jeg sa nå om i stad, de som har matte, norsk og engelsk. De har fast møtetid hver torsdag, 1 time. Da har vi laget en rulleringsplan per semester, sånn at du får beskjed om der hvilke fag du skal prioritere denne uka, om det er matte da, eller naturfag. For det er jo noen lærere, de eneste lærerne på Ski ungdomsskole som går på tvers, er språklærerne da, i tillegg til de praktiske fagene. Så er den siste bolken med samarbeidstid, som kanskje den som jeg på en måte sier mest om her, om hvorfor ble da til, og fordi at dette laget, på de 3 lærerne som nå dekker 6 fag. Det er jo en briljant mulighet for de til å jobbe så tett sammen at de imøtekommer disse kravene om tverrfaglighet. Og da var det sånn at så lenge vi opererer med 3 timers bolker på Ski ungdomsskole, både i praktiske fag, men også i basisfagene, så vil det åpne seg bolker i løpet av uka, hvor vi sørger for at laget har praktiske fag, for eksempel kunst og håndverk da. Da er jo lagslærerne frigjort, sånn at de da har lagstid. Så de har 2 timer timeplanlagt hver uke med lagstid. Og det er akkurat der i den lagstida som de får denne tiden til å jobbe med de lengre tankene, de tverrfaglige prosjektene, de jobber med elevenes psykosociale miljø, og de lærerne er bare på de 2 klassene. Og jeg vet, vi skal få se litt på erfaringer etterpå, men jeg vet at den muligheten da, de har til å begrense antall elever og begrense fagene sine, gjør at grunnlaget for dette utviklingsarbeidet nå, knyttet til tverrfaglige temaene, er mye bedre tilrettelagt for dem. Så de er veldig glad for den tiden. Ja, vi har mye bunnet tid knyttet til møtetid, men dette har utviklet seg sammen med lærerne og sammen med plangruppa. Og vi ser at så lenge det er timeplan fastlagt, så fungerer det.
Og da var det at all samarbeidstid lagt da inn i lærernes både arbeidstidsavtale, men også i timeplanen. Og fordi vi har de 3-timersbolkene, så vil det enten frigjøre tid for basisfaglærerne eller lagslærerne, eller de praktiske lærerne. Så da har de møtetid. Og så må vi sørge for på onsdagstid og på torsdagstid passe på at lagslærerne og de praktiske fagene får møte sammen når de skal ha tverrfaglige prosjekter sammen. Og da er jo det er en forutsetning at lærerne da ikke tilhører flere trinn, annet enn språk og praktiske fag, for hvis ikke så får vi ikke dette til på timeplan. Så det er en forutsetning. Så det blir veldig ryddig når man tilhører bare ett trinn, og man har langt færre elever å forholde seg til. Og da ser vi at det samarbeidet om fagplanene, vi bruker Urdi sitt planleggingsverktøy i alle fag, og det at de tre lærerne sitter så tett sammen og utarbeider disse periodeplanene, gjør at lærerne nå har en større forståelse for de andre fagene, hvilke kjernelementer, kompetansemål. Jeg som norsklærer har mer forståelse for matematikkfaget, fordi de sitter så tett på hverandre. Det gjør jo at mulighetene for å klare å lage gode tverrfaglige prosjekter er mer til stede. Vi slipper den utfordringen med at vi får ikke til å møtes alle sammen, fordi jeg har undervisning når den var fri, og så videre. Det har vi jo da skyver av gårde ved at vi putter det i timeplanen. Og så forventer vi faktisk da på sikt at denne muligheten og det tette samarbeidet gjør at elevene, som er målet vårt, at de skal oppleve mer relevans i klasserommet, at vi skal få til den tverrfagligheten i mye større grad enn vi har gjort tidligere. Og så har jeg egentlig mest lyst nå i dag til å snakke om vurdering og erfaringer med det, men det fikk jeg ikke lov til, Øystein, for nå skal jeg bare snakke om strukturene. Men de gøye tingene, Øystein. Så er det litt tilbakemeldinger fra ansatte. Det ser dere, det står her, at det at det blir timeplanlagt er egentlig det de understreker. Så at, på en måte, de tvinges i positiv forstand til dette samarbeidet. Og at vi har lagt alt innenfor bunden tid. Vi har ikke gått utover vi har 31,5 timer. Og at vi er veldig tydelige på innholdet da, i lagstiden. Og at vi har gjort evalueringer sammen med lærerne. Hva tenker dere lagstida skal bestå av? Hva er viktig for oss, noen faste punkter, og så skal vi evaluere det nå nærmere jul da, og se om vi skal gjøre noen endringer på strukturen innad i lagstida. Det er veldig spennende, og jeg tenker jo at Sudoku blir egentlig ganske enkelt i forhold til den kabalen du sitter med når alle disse timene skal passe inn, men det kan vi heller se enda mer senere. Spennende også at dere skal evaluere dette her etter den første utprøvingen nå i høst. Og så er det også interessant at man ikke er mer på skolen enn tidligere, bare man får den kabalen til å gå opp først, og man får lagt disse ulike typer planliggende gjennom uka. Så tusen takk, Katrine, så langt. Jeg bare minner om at det i de ulike kanalene våre, enten gjennom chat eller Q&A, så kan man altså stille spørsmål. Kanskje har dere nå enten spørsmål til Paul eller til Katrine som var inne nå sist. Og da går det an å vise hvordan man tenker om det selv og komme med en kommentar, eventuelt også si noe om hva man ønsker å spørre om senere, for vi skal ha et innslag til, og det er Oddvar Oddberg, som er rektor på Borg videregående skole. Han skal fortelle litt om sin hverdag, og som de fleste vet, så er jo som regel videregående skole enda et hakk vanskeligere sudoku enn ungdomsskole. Men det kan du fortelle mer om, Edvard. Jeg gir ordet til deg. Takk for det. Da skal jeg prøve å få i gang skjermen her. Takk for at vi ble spurt. Det er alltid både hyggelig og kan oppleves litt skummelt også, det å bli spurt om å delta i et sånt forum som det her. Bra. Si litt om Borg videregående skole. Det som gjør det litt enklere for oss enn man kanskje skulle tro i forhold til videregående, er at Borg er en ren yrkesfaglig skole. Det betyr jo at vi ikke
ikke har mye av den utfordringen som man har på studiespesialiserende, men en del andre ting som på en måte blir viktig i så måte når vi skal tenke nytt og på den måten jeg har tenkt rundt det som er dagens tema. Vi har altså 650 elever og ca. 222 ansatte. Vi starter med noe av det som vi viste fram når vi startet med denne tanken, var jo spesielt dette med profesjonsfellesskapet, som på en måte ble vårt utgangspunkt, og hvor vi spesielt hadde fokus på dette med felles verdier. Det jobbet vi veldig mye med allerede høsten, at det var vanskelig med høsten 2019, og så kom det et eller annet på våren 2020 som har gjort at noe av jobbingen rundt dette har jo vært litt mer utfordrende enn det er i hvert fall nå. Men det at lærere og ledere utvikler faglig, pedagogisk, didaktisk og fagdidaktisk dømmekraft i dialog og samhandling med kolleger, var et sånt viktig utgangspunkt for oss når vi jobbet med dette. Og kanskje spesielt det nye i LK20, hvor man snakket om lærerens profesjon mer enn lærerens faglige kunnskap, altså det å på en måte bygge en profesjon. Videre så gikk vi litt inn på hva innebærer det for oss som skole. Og liksom, nummer en for oss er at vi kan ikke gjøre alt som tidligere hvis utvikling er målet. Vi ønsker å sikre strukturer som ivaretar og legger til rette for samarbeid. Og alt samarbeid har som hensikt å øke læringsutbytte for elevene. Og at alle fag er like viktig for elevenes progresjon og læringsutbytte. Og der har jeg lyst til å bare stoppe opp litt, for det er klart det at i LK06 så var det ikke noe tvil om at det var en vridning mot at fellesfagene, som vi kaller det, altså norsk, engelsk, matematikk, naturfag og så videre, skulle stå litt mer som man kaller det egne fag, mens LK20 i mye større grad, sånn som vi opplever det, går inn at fellesfag, om det ikke skal være støttefag, for faget er like viktig i seg selv, men at faget om ikke annet blir mye mer vinklet inn mot de programfagene som det faktisk skal undervises om. Og det betyr jo at vi på en måte får en litt sånn spesialisering også i fellesfaget, eller i hvert fall en bevissthet rundt at fellesfaget skal passe inn i de programfagene de skal samarbeide med. Det krever jo i enda større grad et samarbeid enn det kanskje har hatt før. Det vi landet på som en måte å få til dette på, var det å lage denne samarbeidsarenaen, og da lagde vi den og fokuserte den rundt det vi kalte klasseteam. Klasseteam er jo ikke noe dramatisk navn i det hele tatt, og vi har gode erfaringer med klasselærerråd, men vi var veldig bevisste på at vi ønsket ikke å si at vi skulle bruke klasselærerrådene til dette, vi skulle bruke klasseteamene, og klasseteamene er egentlig ikke noe mer hokus pokus enn alle lærerne som har opplæring i en klasse for samarbeid. Så la vi opp en struktur hvor vi skulle ha jevnlige møter i klasseteam. Klasseteam for oss i videregående kan vi ikke ha på ukentlig basis. Vi landet på og har fått til i hvert fall to i halvåret, og det er så langt vi har greid å strekke det, egentlig, sånn jevnt over. Og det kommer jo av at spesielt fellesfagslærere er knyttet opp mot veldig mange klasser. Men vi så det som svært viktig å heller ha færre møter hvor alle lærerne rundt elevene i den enkelte gruppa fikk vært til stede. Dette er bare en sak som vi hadde med lærerne, hvor vi ba de på en måte diskutere og gi oss litt tilbakemeldinger på i ulike grupper. Første gang de møttes i disse klassetimer, hvordan skal vi sammen legge opp undervisningen for at alle skal få mest mulig ut av opplæringen, hvordan vil det påvirke oss, og vil det endre påvirke praksisen min i klasserommet / i verkstedet. Der fikk vi mye tilbakemelding på det, og som vi også har tatt med over til sommeren, og unnskyld over på denne tida av sommerferien. Utover det så gikk vi inn for å se på hvordan sikrer vi at klasseteammøtene blir
profesjonelle læringsfellesskap. Det gjorde vi og har gjort, og så får jeg si at dette er jo fortsatt veldig nytt. Noen klasser har hatt dette, noen har ikke hatt det enda, noen har det kanskje i morgen og så videre. Så at det skal evalueres er jo vil vi ta litt etter hvert, men vi satt opp noen sånn klare krav til dette med å ha profesjonsfellesskap som også skulle være lærende møter, altså dette med at vi satt opp noen forberedelser, man skal kunne gjøre rede for egen undervisningspraksis, fungerer det, må noe endres, og kartlegge forhold med enkeltelever, altså det er jo noe med at man kommer forberedt inn i det møtet sammen med de andre man skal jobbe med. På selve gjennomføringen så har vi også satt noen, man kan godt kalle det føringer mer enn at det må være sånn hver gang, men at man i hvert fall prøver å få med noe av dette. Gi et eksempel på en økt som er god eller har vært mindre god. Det kan være like mye læring å høre om noe som ikke har fungert som noe som har fungert. Klassetime går gjennom. Gjennomgang av vurderingssituasjoner i fagene og dele erfaringer der. Å ta opp enkeltelever er også viktig. Elevenes læring og utvikling er på en måte nøkkelpunkter her hele veien. Og så at man sikrer det med en oppsummering. Men dette, alt dette er jo litt for å sikre en god møtestruktur i de klassetimer som vi ønsker å ha. Så tok vi en sånn oppsummering. Hva er det vi har valgt bort for å få til dette? Og et av de svarene vi fikk fra en lederkollega var at vi har valgt bort å ha hull i møteplanen, og det er jo i og for seg ikke så dramatisk. Kanskje, men det kan nok oppleves litt ulikt det også. Vi har nok hatt noen færre, og vil ha noen færre på planen vår, rene fagmøter, altså fagmøter der vi møtes og diskuterer det enkelte fag, kan det bli noe mindre av. Og så spør vi oss selv om, mister vi noe av oversikten ved at spesielt da fellesfagslærerne blir mye mer knyttet opp mot de ulike programmene i større grad enn de har vært før. Men som sagt, det er vi ikke 100% sikre på. Så vi får jo ta den litt i evalueringen og se hvor vi lander den på dette. Det var... det. Tusen takk, Edvard. Det var veldig spennende å høre på, og det er jo annerledes på en videregående skole, men det at dere har fulgt på en måte Viken sin plan ganske godt, og satt eleven i sentrum da med et team rundt, er jo også en modell en del andre yrkesfaglige videregående skoler har valgt. Vi i FIX har valgt å bruke en sosiolog til å følge oss med på dette. Og det er Kristoffer Skjeldsom Vogt. Du har jo jobbet noe med ungdom, og da kanskje særlig med et ungdomsforskningsperspektiv. Og så har du også vært med i Ung i dag-utvalget, som jo leverte i 2019 en NOU om de likestillingsutfordringene som finnes blant barn og unge. Så vi kan jo godt si at du er en sosiolog med helt klare erfaringer også fra skolehverdagen. Og nå har vi da hørt Paul Riis sin historie om hva han gjorde som lærer. Og så tenkte vi at vi nå skulle ta og høre hva du har lyttet ut av dette, når du også da har hørt på Edvard og på Katrine her i etterkant. Så det er ganske åpent jeg stiller til deg. Altså, hva er det med organiseringen i skolen, og hvilke muligheter er det man har? Tusen takk skal du ha, og tusen takk for invitasjonen. Som du antyder, så kommer jeg fra et ganske annet sted oppi dette her, fra et bredt blikk på altså forskning om samfunnsendringer og hvordan det preger elevene i skolen, særlig de på yrkesfag og sånn, men også i noen grad sånn folk som jobber i skolen. Og det som slår meg litt, det er jo at altså når skolestrukturen i skolen debatteres i samfunnet, så er det jo veldig ofte med sånn utenfra blikk, altså sett utenfra så fremstår skolen veldig detaljstyrt, toppstyrt, og
med veldig lite handlingsrom for hva skal man si, bruk og utvikling av dømmekraft. Og jeg har jo for så vidt sunget litt på den melodien selv, en liten sak jeg skrev som heter Kortsiktighetens pris. Så det av og til så eller veldig ofte så fremstilles jo det veldig, så det veldig lite rom for sånn utviklingsarbeid i skolen, i skoledebatten, bare for å begynne med å si det. Så derfor blir jeg jo veldig imponert når jeg hører disse tingene her da, som vi har fått fortalt her. Altså det er jo virkelig folk som klarer å få til kunnskapsutvikling på tross av åpenbare logistiske utfordringer. Og den her typen arbeid, så dette her er jo også sånn ganske usynlig arbeid, men altså helt sånn essensielt for samordning, for at man skal få til den der faglige utviklingen. Så jeg tenker det, vi har jo hørt tre eksempler på ledere som virkelig forstår betydningen av å snakke mye sammen. Og forstått at liksom, faglig utvikling må være kollektiv. Man kan ikke la folk sitte hver for seg og gjøre disse tingene. Og jeg tenker jo det høres veldig bra ut med såpass stramme rammer, blant annet for sånn kunnskapsoverføring mellom generasjonene på skolen. Altså for å unngå at unge blir gående alene med å oppfinne hjulet, eller at eldre blir gående og gjøre ting på den samme måten som de alltid har gjort. Men så skal det jo da sies at om dette som har blitt gjort har fungert, det vet vi jo foreløpig ikke. Det ble jo sagt at det skulle evalueres og sånn. Det kan jo hende noen synes det blir veldig mye møter og så videre, men det regner jeg vel med at man har en dialog om hele veien. Vi har jo fått høre ledernes versjon, men ut fra det her blikket ovenifra så høres jo dette her veldig bra ut. Og så er det jo dagens spørsmål er jo om vi trenger en ny struktur. Og da er jo svaret jeg hører mellom linjene, sånn sett utenfra, er jo på en måte et nei. At det er stort rom for tilpasning innenfor de eksisterende strukturene. Og det går jo inn i noe som vi sosiologer er veldig opptatt av, da, sånn, det vi kaller liksom balansen mellom struktur og agens. Altså, og i dette tilfellet her så er det jo litt sånn, også en sånn balanse som dukker opp her mellom tilpasning og så kritikk. Det er litt det som Eirik Irgens på NTNU har kalt et sånn toøyd blikk, da, som jeg tenker er et fornuftig sted å lande. Da. At man samtidig som man gjør sånn tilpasningsarbeid, så må man også gjøre oppmerksom på de steder hvor skoen trykker. Og vi har jo akkurat det samme på universitetet. Her er jo vi er veldig mange som er kritiske til utviklingstrekk i forsknings- og utdanningspolitikken, og skriver hissig om det i forskjellige kanaler, eller bare mumler om det på lunsjrommet, kanskje mest det siste. Men så er det jo samtidig som vi gjør det, så er vi jo nødt til å jobbe nedifra og få til det som det hele dreier seg om, den faglige utviklingen. Og jeg tenker jo at det er jo det er jo også ledelse, det der. Og en viktig del av ledelsesjobben er jo å gjøre den typen tilpasninger som vi har hørt om her, men også liksom, hva skal man si, være kritisk oppad og utad, da. Og jeg tenker de tingene er fullt ut forenlige, altså sånn tilpasningsarbeid og debatt om strukturerne. Så jeg kunne jo på en måte ønske at dette her sånn veldig konstruktive fokuset vi har hørt her i dag, at det var mer til stede egentlig i skoledebatten. Så jeg synes det er et veldig sånn friskt fokus for dagen da. Og sånn i en kontekst hvor det er veldig mye negativt fokus på liksom begrensninger i handlingsrommet, så gir det veldig mening å ha et seminar om det. Men hvis man bare hadde sett seminar, kan du si, så kunne man jo fort ha liksom fått sittet med følelsen av at det er bare jobb smartere. Sant? Det er ingen stort behov for noe endring, bare tilpass dere bedre. Så det er jo det er en sånn spenning der da, som jeg tenkte kunne, som slo meg litt underveis her, som jeg tenkte kunne løfte. Ja, det er veldig riktig sett, tenkte jeg, at det er
er noen ledelser på skoler, og da har jeg veldig lyst til å hente både Pål og Katrine og Edvard fram igjen ved at dere altså slår på kamera, som en slags avrunding på dette webinaret. For det er klart at det sitter jo med noen spørsmål også, og jeg tenkte at jeg skulle begynne med siste taler, og så må du gjerne også kommentere det, Kristoffer, utover at jeg nå spør Edvard, om disse 222 lærerne. Altså, har du 222 positive som akkurat ville presentert dette på den måten du presenterte? Nei, aller først viktig å undersøke at det er 222 ansatte. Det var det du sa. Men om det, da er, om det er da i overkant av 100 positive lærere, det kan man jo spørre seg om også. Det jeg vet foreløpig er at det å møtes som et lærerfellesskap rundt de elevene man faktisk har et hovedansvar for, oppleves som veldig positivt. Og så er det ikke tvil om at på tross av det så kan det være litt sånn, jo, men vi går jo glipp av det, eller for noen så kan det oppleves som mye, og så videre. Så vi er nok veldig i en sånn oppstartsfase av dette, og ser hva det vil bli. Og det er klart, et profesjonsfellesskap blir jo aldri bedre enn den beste og dårligste som er deltaker, egentlig. Så der ligger jo sikkert en utfordring. Men i all hovedsak så har det vært positivt med det å kunne møtes rundt den elevgruppen man faktisk har et hovedansvar for. Det er jo et veldig godt fokus nå, og rett og slett at vi samles rundt den elevgruppen som alle har et felles ansvar for, og det ansvaret ligger jo der. Så sånn sett så ligger timeplanen på plass. Tenkte at jeg skal gi ordet straks til deg, Kristoffer, men jeg har lyst til å bare høre med Katrine først, for jeg lærte om denne sudoku-metaforen i dag, som jeg for så vidt likte veldig godt. Men så tenker jeg liksom, hvor mye har du da jobbet før du kan begynne å legge et puslespill på den måten? Altså hvor stor andel av lærergruppen må du liksom ha med deg for å få dette til å dras i gang på den måten du har gjort? Jeg tenker jo, uansett, for å få utviklet profesjonsfellesskapet hos oss, så altså, må jo alle være med. Og det er som Edvard sier, du må ha med deg alle. Og jeg føler jo at, og jeg vet, altså jeg har et veldig positivt personale. Jeg er kjempeheldig. Det er så mye fine folk som jobber her. Men det jeg opplevde jo over tid, at det var vanskelig for de å finne felles møtepunkter. Ikke sant? Og når jeg skulle stille de kravene til at de skulle levere på utvikling, så måtte vi jo gjøre noe med strukturen. For du kan ikke på den ene siden si at ja, men dere må bare finne tid og samarbeide, og samtidig så er det ikke et høl i timeplanen gjennom en hel uke. Men det var, vi prøvde først da med ett trinn, ikke sant? Altså for 3 år siden da, 8. trinn, hvor vi strukturerte opp det trinnet etter denne planen. Og kjørte det fullt ut, og så har vi da brukt 2 år etterpå da, på å ansette og rullere om og flytte rundt på lærerne, sånn at dette går opp nå på alle 12 lagene da. Så det har tatt 3 år før jeg nå er der nå, hvor det er gjennomført hele veien. Tusen takk for det. Vi skal ta med en liten kommentar, og da kan jeg egentlig la det spørsmålet gå litt til deg også, Kristoffer. Det er noen som sier at vi kanskje er nødt til å tenke på en annen måte i forhold til inndeling av dagen, timeplanleggingen, timefordelingen og antall minutter på fag per dag, altså når vi avslutter et fag og over til neste. For i den organiseringen som gjøres rundt omkring i kommunene og på skolene, så er man organisert for å få mest mulig læring og best mulig læringsmiljø. Og er det altså optimalt i forhold til utforskning, kreativitet, tverrfaglighet og alt det andre som LK20 legger opp til? Det er et veldig, veldig stort spørsmål. Så jeg skal prøve å reformulere det, også for vedkommende som har stilt det, tilgi meg hvis jeg sier det feil. Men er det så mye nytt nå i skolen at du, Kristoffer, tenker som sosiolog og som har sett på strukturer og sånne ting, at man burde kanskje bare kastet opp alle kortene og tenkt helt på nytt? Nå har du hørt historier av noen som innenfor strukturen har fått det ganske mye, men tenker du at noen skoler egentlig også burde bare kaste opp på alt, og så se, lage en helt ny skole av i dag? Ja, det var et spennende spørsmål. Altså, det som er helt tydelig er jo liksom at
det lærerne skal, skal oppnå utro, og ledelsen skal oppnå utrolig mye innenfor en veldig, veldig regimentert struktur, altså veldig regulert. Det er utrolig mye som er lovpålagt at det skal foregå og så videre, sant? Og da er det, det er veldig mange ting man ikke kan gjøre noe med. Så, og det å være liksom kreativ og jobbe sånn som det, det nå forventes på tvers av alle disse fagene, er jo enormt utfordrende. Så, og det er jo det, altså LK20 krever jo åpenbart mer samarbeid for at man skal, skal oppnå de intensjonene, og det er jo positivt, det er vel de fleste enige om at det, men ja, altså som sagt, altså, jeg vet ikke om, om det, dette her, her er det som, de strukturtilpassningene som vi har hørt om her da, om det er jo om de, de på en måte går langt nok, eller om, om det også må komme noen endringer i de mer overordnede strukturene, altså de som ikke er opp til den enkelte skoleleder og andre. Det er vel kanskje litt tidlig å si da, men jeg må jo virkelig si at jeg er imponert over det jeg har hørt her. Mm. Et godt poeng. Kanskje er det noe på selve rammeverket rundt som skoleledere må forholde seg til som skal endres. Jeg skal trekke inn Paul igjen, fordi at som du sa, Kristoffer, i stad, Edvard og Katrine står ganske midt oppi noe. Det var morsomt å høre hvordan dere hadde pilotert dere fram på mange møter. Men Paul, du har jo evaluert, og du har vært gjennom det. Går det an å trekke fram på ett minutt bare liksom den viktigste lærdommen du tok med deg av dette? Jeg tenker jo at den aller viktigste lærdommen som jeg opplever alle har vært innom, det er at det er et stort handlingsrom innenfor de nåværende strukturer som man kan bruke. Og at det å være våken og dynamisk tenkende og hele tiden tenke organisasjonen som en mulighet til å, til, til å nå mål. Hvordan skal vi organisere oss best mulig? Og så stanger det nok på et eller annet tidspunkt opphørende tak, fordi LIDE-utvalget har jo pekt, altså jeg tror ikke man løser alle utfordringer innenfor de nåværende rammene. Ta videregående og frafall for eksempel, så tror jeg det må noen strukturelle endringer til, også på et annet nivå vi snakker om her. Men mitt råd, ta handlingsrommet og vær, det er så fort gjort å tenke at ikke ha dette kritiske, nysgjerrige blikket på måten vi organiserer oss på. Og jeg tror ikke vi får til den kulturendringen jeg mener fagfornyelsen er, uten at vi har strukturene som støtter det. Og det synes jeg de eksemplene fra Ski og Borg har vist veldig tydelig at den dynamikken må til for at vi skal ta et steg videre. Og med det så sier vi tusen takk for i dag, og takk til alle våre bidragsytere på dette webinaret.